Den viktigste forskningen nå, det vil jeg si, at handler om hvordan vi kan forurense mindre. Vi forurenser ganske mye, og da ødelegger vi jorda vår. Og det er viktig at vi klarer å ta vare på den til neste generasjon. En gang så leste jeg om noen forskere som hadde forsket på hva som skjer med meitemark som drikker øl. Og det de fant ut var at meitemarken blir full. Ja, jeg har lurt på om det går an å gjennomføre en tidsreise. Og så har jeg alltid ønsket meg at det skulle være mulig å liksom flytte seg fra en plass til en annen gjennom sånn teleportering, at du liksom går gjennom en, sånn der, en slags dør, og så bare havner du på et annet sted i landet, et annet sted i verden. Det hadde vært kjempekult. Fordi det er viktig at vi vet hva som er sant og hva som ikke er sant. Og det forskningen viser er jo nettopp det. Ting som vi kan stole på, som er fakta. Og det er fortsatt ganske mye vi trenger å vite om verden. Og forskningen hjelper oss med det. Ungforskning.no er med på å formidle forskning og er med på å stimulere nysgjerrighet og kreativitet hos unge folk. Og det er kjempeviktig fordi vi trenger flere unge forskere.